Da vi på vei inn. Og her har vi en livlig gjeng. Sånn. Her er det mye folk, altså. Hæ? Her er det masse mennesker. Sånn. Det her er bare helt noe konge. Sånn, her er vi i byen. Sånn. Her ligger den, så dette blir spennende. Der skal vi se. Nå er vi liksom i gang i sånn pirkemodus. Ikke sant? Det er vi. Nå er vi skikkelig i pirkemodus. Nå er liksom gjengen i gang. Ordentlig. Så nå går vi rundt på stranda her og plukker og i det hele tatt. Og det som er, det er at her er det så sjukt mye siv. Og innimellom dette sivet så ligger det så sjukt mye rart. Aller mest Q-tips. Men nå har vi vel vært igjennom, ja, ikke sant? Se her. Sånn. Der. Og det er liksom bare en liten swipe. Så er det Q-tips å finne overalt. Der, vet du. Og der. Sånn. Q-tips, Q-tips. Det er vel i høyeste grad det vi finner mest av i dag. Så det skal bli spennende å se hvor mye forskjellig vi har når vi ender opp til slutt. Sånn. Kan vi se. Oi, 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 oi. Der. Der. Skal vi se. Skal jeg bare vise dere noe rart. Nå har jeg bøtta her, og så så døtter vi det liksom derfra. Og så har vi en sånn oppsamlingsplass her borte. Ja, hva er det hvite der? Jo, det er tuppen til et eller annet sånt. Det er en tupp. En korketupp. Det kan være at det er sånn der som de hadde på 17. mai før, vet du. Sånn de spruta på bunadene. Men her er det bare utrolig mye rart. Og her ser vi jo veldig mye Q-tips. Litt sprøyter. Og litt rare ting. Og enda mer rare ting. Biobærere og sånne medisinplugger. Bokser og ja. Her er det rett og slett veldig mye. Så her blir vi en stund, ikke sant, Alice? Det her er bare helt sjukt. Se her. Nå tar vi bare et sånt jaffs. Og det er bare det her gravde vi ut av det hølet her. Bare gjorde sånn. Og så bare detter ut. Se her. Og dette er isopor. Så nå tenkte vi bare skulle fylle en sekk litt med dette her. Sånn. For dette her går rett og slett inn i jorda og alt. Det er så mye at det kan ikke pelle opp bit for bit. Det her er bare isopor på isopor på isopor på isopor. Jeg ser rett ved siden av her akkurat det samme. Kan grave og grave og grave og grave. Masse isopor. Og småplast innimellom.